Hallo vloggen, og velkommen tilbake til en ny Seb-vlogg. Dere vet hvor jeg står. Det legendariske sommersetupet. Jeg har brukt så mange timer her, tatt så mange tusen railslides, men nå er det på tide at jeg skal bytte ut røret med en metal rail. Jeg føler liksom at jeg litt ferdig med å ha plastikkrør. Jeg føler at jeg liksom har... Det har vært en bra challenge for meg, men nå er det på tide å gå videre og få litt nye utfordringer. Så da blir jeg metal rail. Drittvær, dritt sommervær i Trøndelag. Kjære til alle som bor i området i Namsos, Trondheim, og som har hatt så brutalt sommervær i år. Her har vi jo backyarden. Så skal flytte inn her, og flytte inn til sommersetupet. Let's go! Så railen er ganske røstet, så jeg tror dere må færre kjøpe noe lakk og færre å fikse den. Fresh den opp litt. Jeg tror det blir nice å få hjelp på sommersetupet. Jeg tror det blir litt... Yes, sir! Nå er det på ting, altså. Det er litt vemodig. Det er litt trist å ta bort PVC-røret. Det er liksom... Det her er sommersetupet. Men det er på tide å gå videre. Og få litt mer challenge. Så... Det er bare å greie opp, da. Bare å greie opp. Jeg er så nærmere at jeg får den her, altså. Let's go! Hva skjer det ting? Jeg gleder meg til å få et nytt summer setup. Eller det kommer til å føles sånn ut, så det blir jo helt rått. Jeg har fått DM av Bendik Øye. Mannen mener alvor. Oppgradere fra PVC til single bar. Ja, det er bare så dubb, ass. Man kommer til et punkt i livet der det er på tide å få seg en single bar som summer setup. Kjære at Bendik Øye, kjære at TGP Vol 3. Ja, det er ikke kødda, det er ikke lek. Ja, det er på tide. Kjør. Klarer en video når jeg får 500 likes, gå og legge inn en like når du har sett den ferdig, så betyr det mye. Let's go. Big Papa Dog, the man cup of t-shirt. Dog drømte om kappen som en nyper. Hver gang. Nå nærmer vi oss slutten av sommeren, og håper at alle hadde en kjempefin sommer. Jeg vil gjerne høre hva dere har gjort i sommer, så legg igjen en kommentar av dette beste minnet fra sommeren her. Det kan være hva som helst, det vil jeg høre. Så kommenter det. Ny dag, nytt mission, ass. Ok, da har jeg fått med oss her. Nå skal vi få bort litt røst. Og jeg tok med brillene, bare sånn i sikkerhetsskyld. Så jeg ikke skal få bli hittet av noe greier. Nå pusser vi den her inn, så den skal bli glatt. Bort med litt røst. Hva skjer her? Stor forskjell. Daniel, jeg vet hvor du er stolt av meg. Når du ser at jeg bare fikser kanten. Det er jo helt rått. Her ser du, her var det egentlig en sprekk. Så kommer jeg med den her. Hva kaller du den her igjen? Det er en vinkelsliper, men med pusseskive. Men så kommer jeg hit med en vinkelsliper med pusseskive, så bare kjører jeg den her. Helt rå. Har du tro på at vi får det, Jens? Ja, det er jo lyset, altså. Jeg tenker ikke det. Jeg kan ikke ha så sånn. Det blir ikke noe problem, dere her. Det er ikke noe problem. Solarumsmuskler, ja. Jeg skjønner ikke hva som skjedde med Røyne. Nei, jeg ble bare plutselig lettere. Kanskje for at du hadde med oss Jonas? Jeg kan hende, ass. De gjør underverker, ass, Jan. Aldri en liten oppgradering. Det var på tide med en oppgradering nå. Free time.
borte i hytta på regnet. Fy flate så pøste regn. Det begynner å bli litt mørkt her, men nå begynner det lengt på nå. Rail set fast. Nå tror jeg vi tar resten i morgen, faktisk. Ny dag. På tide å teste sommersetupet. Jonas bak kamera. Det ble helt epic, bro. Jeg skal egentlig bare se på, men ja. Jonas er litt redd for metal rails, så jeg må sjekke om det funker først. Men da skal jeg ut først. Selv om prøvekamera. Og jeg har hatt meg hjelm på setupet første gang. For det er litt mer heavy nå. Litt mer drypp? Litt mer drypp. Ja, ja. Ja, må ha drypp da. Seb, det er jomfruturen. Ja, det er jomfruturen. Selvfølgelig må ha litt drypp her da. What do we got? Vi har i hvert fall noen GoPro på... Hvor mange har mer enn som funket da? Jeg tror folk fikk det med seg, men... Nei, når vi var i Frogner var det. Ja. Så knuste de helt rett igjen. Å, fy faen, dere har ikke sett. Har ikke det? Nei. No way. Skjønner jeg om å kjøpe ny GoPro der? Yes. Let's go. Boots on. Da prøver jeg setupet. Ja, følger den da. Et helt nytt setup. Og brick rail lenge nå. Så bare, ja, nå bare gjorde vi det. Ja, her ser vi draftmaskina. Let's go. Tok av alt der ute i går. What? Det er den, liksom. Ja. Jonas, hvor syk blir det her? Ja, da fikk jeg lyst til å prøve selv, da. Ja, men du kan ikke... Jeg tester litt først, og sjekker, og så tar du. Ja, vi får svar. Hvis du, altså, hvis du fucker meg, så fucker jeg meg, ja. Det er super, det er så digg, den. Det er sånn. Det er helt sykt. Få se på den handikken her, da. Ja, den er ikke fin. Nei, men det... Det går bra. Det går bra. Mamma, beklager! Silikonspray. Altså han her da, han har pelen på kanskje med. Kjenner jeg i magen da. Nei. Kjenner jeg i magen da. Nei, kødda jo. Alt er på plass. Any last words? Er det noe sånn skikkelig sånn last words før du dropper inn? Jeg håper det inngrir da. Det håper jeg da. Skal vi prøve da? Let's go bro. Let's go. Woo! Ja! Det er jo sykt! Nei, det er fucker du med, ja. 1-10 da. Så er din setup nære clean. Det var digg med en liten forandring. Ja. Litt av change. Så du vil gi ned 9? Jeg vil gi ned 9-10. Det kan ikke være 10, liksom. Nei, det er aldri 10. 10-er er fint sikt. Faen, det skjer som å chille så jævlig, liksom. Ja, men luggen? Nei. Men lugger ikke, men det er ikke en raskasse, eller? Ok. Ok, men da er jo rail opp og går. Teste den, den er bra. Må bare fikse den blir litt glattere og sånn. Og hvis dere vil se mer av det nye sommersetupet, så må dere legge inn en kommentar og si det. Legge inn en like, får vi til 500 likes, så det blir sykt opp. Så det er egentlig bare snakkes neste. Takk for at dere har sett på videoen her. Så peace out.